Skøyen torg er et lite bydelstorg, der folk skal føle seg velkomne og trygge. Og når Sian kommer til Tøyen, kan jeg ikke oppfatte det som noe annet enn en ren provokasjon. Ingen rasister i våre gater! Ingen rasister i våre gater! Ingen støtte til Breivik-venner! Ingen støtte til Breivik-venner! Ingen støtte til Breivik-venner! Kjære Tøyen, jeg står her i dag for å si dere én ting. I vår bydel er det ikke plass til rasister. Vi skal ta det på alvor, fordi vi vet at holdninger, det fører til handlinger. Og vi glemmer selvfølgelig aldri 22. juli. Vi som er her, vi må stadig kjempe mot rasisme, mot homofobi og transfobi, kvinnehat og for de utsatte minoritetene, for systemet gjør det ikke av seg selv. Da fortsetter festen. Ramadan Mubarak. Det er jo viktig å feire mangfoldet hver eneste dag, men dette er jo et veldig godt og stort og viktig alternativ for det som skjer på torget nå.